Er du her? Er du oppe? Er du nede? Pappa! Mia, har du sett faren min? Nei. Ok, da. Nå har dere sett faren min? Nei. Ok, da. Men pappa, hvor er du? Det går bra. Pappa er her. Ok? It's your happy day. I love my baby. Is you get it? And I can do anything for my baby. Is you get it? Huh? You know I love my baby. Is you get it? And I can do anything for my baby. Is you get it? Huh? The day you were born, you look so sweet and beautiful. You look like an angel. See, I love to stand and watch you play, my princess. And I love to answer all your questions. Yes, I pray for you every day. Huh. Yeah, I pray for you every night. Yes, I love my baby. And I can do anything for my baby. Yes, I can jump in the fire. And I'm ready to dance kolopa. And I can take the bullet. Gjerne! Happy day. Happy day. It's happy day. Det er et fantastisk bra navn. Fantastisk bra navn. Tusen hjertelig takk. Og så, jeg blir så glad av å se deg på scenen. Oi. Jeg tror du er så snill og god og omtenksom. Og jeg blir litt sånn... jeg ønsker deg alt godt, og jeg liker måten du bygger de, vi kaller det liksom tablåene, at du forteller historie og gjør det her, og... Så det synes jeg var underholdende og bra. Tusen hjertelig takk. Ja, du har jo vist nye sider hver bitige gang, og dette her er en litt annen stil. Jeg også liker veldig godt bildene du lager, og så har du en positivitet som jeg liker veldig godt. Og så ikke minst, så har du mot. Tusen takk. Ja. Ja, du sprer virkelig glede, og det kommer langt over scenekanten her. Når man lager så mange tablåer, så kan det også bli at du blir litt fanget i det. Så jeg ønsker kanskje enda mer å se deg enda mer liksom, spire ut i dag. Men charmen din holder, og jeg håper den når også inn til de tusen hjem. Takk, takk. Takk, takk. Jeg tenker sånn, du... Forrige gang så kom du med sånn bryllupskonsept, og nå kommer du med I love my baby. Neste gang jeg tenker, er det bestefar, hva skjer da? Jeg liker at du får med konsepter, det må du fortsette med. Det blir Abiday. Abiday. Konsept. Tusen takk.